Det som kult med den appen at du til enhver tid har et bra band med deg på appen som du kan øve sammen med. På den måten så slipper du å være avhengig av at andre skal møte opp og være presis på øving. Vi vet begge at vi øver på en måte på akkurat det samme. Vi har den versjonen, vi har samme lærer og vi har akkurat samme retningslinje. Jeg liker at du kan skru opp og ned farta, og at du kan fjerne en av gitarene og høre hver enkelt. Du får på en måte teknikken mer naturlig inn når du spiller den der den faktisk blir brukt. Men app så kan du øve katte du vil, og du bare avhengig av å ha med deg en iPad. Og jeg gleder meg til at jeg kan ta med meg appen hjemme i stedet for å ha masse partiturer i sekken.